Altså, sånn som barna da, for eksempel, de elsker å være på barnestasjonen. Der er noen som omtaler som landsbyen sin. Og det kjenner en jo, og treffer en jo veldig da, at vi får lov å være noen sin gjeng. Vi på en måte en del av de sin hverdag på den måten. De henvender seg til oss når de har mistet noen. Vi får henvendelse med fødseler. Og vi får også henvendelse om altså, både store og små ting som skjer i livet sitt. De største utfordringene, det første jeg tenker på, er kanskje nok dette med å skape nye relasjoner, få nye, nytt nettverk. Altså, ha flere folk rundt seg. Mange forteller om alt de skal, og så sitter de og kjenner på at jeg har ingen, vi skal ikke noe. Og det at barna hvis de der kommer og kjenner på det da, og forteller om det, det er ganske tøft. Det aller fineste er jo når vi ser at de finner hverandre. At de får nye venner, de knytter bånd på tvers, og det er veldig fint. At vi ser at det oppstår nye vennskap, og det er det fineste jeg ser. De kommer inn og er så glade når de kommer, så jeg tenker at det må være noe med den gjengen som er der, av både oss og de andre. Og at vi klarer å skape et eller annet, en god atmosfære. At vi kommer der sammen med foreldrene, vi legger til rette for lek. Og at man skal ha det fint sammen og involvere de voksne. Alle skal være med. Det tror barna vil sitte igjen med når de blir voksne, da, er at de har vært en plass der de ble sett. At de har fått gode opplevelser på veien. Noen gode følelser. At vi har vært med på å skape noe sånn de kan se tilbake på som er godt. At jeg husker når vi gjorde det, eller når vi var der, og da var det alltid god mat, da var det gjorde vi noe gøy, og hadde det fint.